Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Guro. Og i dag så er vi her med en Q&A. Jeg har på følelsen at det er kjempelenge siden vi har filmet igjen, men jeg vet ikke om det er det. Vi trengte kjappe og enkel video å filme, så her er vi. Vi spurte på Instagram etter spørsmål, og dere har ikke skuffet som vanlig, for dere kommer med masse. Så vi har plukket ut noen, og så er det dem vi skal svare på i dag. Jeg kan begynne med et ganske enkelt spørsmål, og det er hvor er regnsettet med marihøne fra? Jeg skal selge et regnsett på Theis, som noen lurte på hvor det var fra, og det er fra Libro, altså pleiemerket. Mamma har kjøpt det brukt til Mikkel. Det var det letteste spørsmålet i dag. Det gjør meg nervøs for de andre spørsmålene, men ok. Hvor lenge kommer dere til å bli på YouTube? Det er umulig å svare på. Ja, dette er jo vanskeligere spørsmål enn det forrige. Jeg og Guro har alltid sagt det at så lenge vi synes det er gøy, så kommer vi til å holde på med det. Nå har vi gjort Norway Twins til et firma, men det betyr ikke at vi hadde tvunget oss selv til å holde på med det her hvis vi hadde mistet gleden for det. Men når det skjer, det vet man jo ikke, eller om det skjer for den saks skyld. Og jeg har en sånn forkjærlighet for YouTube, fordi det var der vi begynte, for jeg vet jo det at det er flere og flere som på en måte går litt bort fra YouTube, heller går helt over til TikTok eller til andre steder. Men jeg så en britisk YouTuber snakke om det her om dagen, at hun og flere av hennes på en måte vennesirkler går mer tilbake til YouTube, for de begynner å bli lei av dette kort innholdet, fordi at hele greia er bare å scrolle, men at de savner det litt mer rolige tempo på å se på lengre videoer da. Vi får se hvor lenge vi gidder da. Ja. Vi har fått et spørsmål av kompisen vår til. Han sender stort sett inn spørsmål når vi har sånne spørsmålrunder. Det spørsmålet her svarte vi også på i forrige episoden av podcasten. Kan det hende vi svarer noe annet nå? Ja, det kan gå til henne. For han lurer på hva det beste og verste med hver årstid er. Det var ikke han som stilte spørsmålet forrige gang, bare sånn at det er sagt. Skal vi begynne med sommeren da, siden vi er i sommeren? I varmen er det verste, og jeg vet det. Det høres helt teit ut, men jeg trives ikke når det er sånn at jeg løfter armen, og så er det sånn... For jeg er jo en varm person fra før. Jeg er varm på vinteren, og da når det blir kjempevarmt ute, og så tenker jeg også veldig mye på Mikkel. Når det blir så varmt, 26 grader på natta og sånn, tenkte jeg lenge før jeg ble mamma, men jeg tenker i hvert fall på det nå, det der med at det er så varmt at man orker ikke å gå ut og sånn. Og ja, vi er så vidt kommet inn i juni, men det har vært sykt varmt i Moss. Jeg er enig i det. Men samtidig så motsier jeg meg litt grann også, fordi det beste med sommeren, er jo det fine været, og du kan være mye mer ute. Jo da, men det er jo en balansegang her. I dag så var det 22 grader, og jeg synes det er varmt nok. Høsten, der liker jeg høstmarkeder. Jeg liker at det begynner å bli litt kjølere, men du kan fortsatt ikke ha på deg ytterjakke på en måte. Ta fram litt strikka gensere, eller strikka jakker og sånne ting. Og lange tights og sånt. Det verste med høsten, synes jeg er alt av blader og sånt, dette fra trærne. Jeg synes høstfarger er veldig fint. Når det er på trærne, ikke når det ligger på bakken, så har det å regne en del. Høsten med vinteren er helt klart jul, det er vlogmas og vlogmas, det er en veldig koselig tid, men det verste vinteren er jo når det kommer alt for mye snø, snøkaos generelt egentlig. Og jeg vet at jeg ikke sier noe nå, men det er bare fordi at jeg er helt enig med det Guro sitter og sier, vi er ganske enige her, så jeg trenger ikke å sitte og si akkurat det samme. Og våren, det er at du kan ta av deg vinterjakkene, kanskje ta på deg vårjakka, føle deg litt lettere. Du kan fortsatt pakke deg inn i litt strikka tøy og ha skjerf og lue og sånne ting, men det bør ikke være 15 lag med klær. Og så har vi bursdag på våren, og det verste med våren, så kan det være været. Vi har egentlig ikke hatt noe særlig vår i år, det rima. Vi gikk fra kaldt og hadde på vårt vinterjakkene til smangbang over natta, så bare sånn, ok, vi må ta fram t-skjorter, vi må ha shorts, vi må ha sommerskoa. Jeg vet ikke om jeg vil si at det er så ille, men hvis jeg må finne noe, jeg kommer ikke på noe annet, er den der, på våren så føler jeg at temperaturen veksler mye mer enn det du gjør på høsten. Spesielt jeg da, som har det med å fryse mye, ikke sant? Jeg vet ikke hvor mange ganger jeg nå har spurt til Guro, liksom, bør jeg ha meg jakke? Og så Guro bare sånn, nei, jeg er varm. Og så jeg bare sånn, ja, men jeg er jo kald. Hun bare, ja, da bør du ta på deg jakke. Du klarer alltid å kle deg riktig på våren. Hvis dere kunne bytte navn, hvilke skulle det bli? Jeg har jo alltid vært veldig glad i navnet Hanna, men når jeg og Pia var små, så lekte vi alltid, vi kunne aldri være oss selv i leker og sånn, og da var vi Kari og Lise, og jeg var alltid Kari. Og jeg var alltid Lise. Så kanskje det? Jeg føler at det er veldig meg da, siden jeg har blitt kalt det veldig mye i barndommen og sånn, fordi vi lekte så mye. Hvis vi var i lek, så var det ingen som fikk lov til å kalle oss Guro og Pia, da var vi Kari og Lise. Så nå har jeg en veldig god venninne som heter Lise, så jeg føler på en måte det at jeg vet ikke helt om jeg ville tatt det navnet. Det er et veldig fint navn, og det er som Guro sier at det er et navn jeg forbinder med meg selv. Elsk.
liker navnet Piper etter hun i Charmed. Ja. Jeg hadde vært fristet til å ta det, altså. Ja. Hvis Mikkel ble jente, hvilken navn hadde dere valgt? Litt morsomt, fordi det var Hanna. Dere sier Mikkel har eget rom. Hva med dere da? Vi bor i en leilighet med to soverom. Det ene rommet er Mikkel sitt. Når Guro og Mikkel da flyttet inn, så var jeg og Guro veldig sånn, Mikkel får det lille rommet. Han fortjener å ha et eget rom, og han har også blitt litt sånn at han går inn der og vil sitte i fred. Hvis ikke han kommer og skal sitte akkurat på den plassen der jeg sitter på sofaen, kan gå inn på rommet sitt, og så sitter han på gulvet der, og så leker han litt, og trenger litt tid for seg selv, og det skal vi respektere, og det skal han få lov til, og derfor er det viktig at han har sin egen plass. Det vi ble enige om egentlig, var jo at jeg og Pia skulle bytte på å sove på soverommet og på sofaen. Pia har vært veldig sta hittil og bare sovet på sofaen. Jo, men jeg sover bedre på sofaen. Og det er også veldig viktig å understreke at jeg har ikke noe imot å sove på sofaen. Noen sitter med et sånt bilde av at jeg har offret så mye fordi at Guro og Mikkel har flyttet inn her, og det har jeg absolutt ikke gjort. Det eneste jeg offret var ensomheten, og den kan du få gratis av meg. Realiteten er også det at hvis vi skulle hatt en leilighet med tre soverom, så er det sykt dyrt for tiden. Vi er veldig fornøyd med å være her. Mikkel bor her nå annenhver uke. Nå sover han jo i en barneseng, men etter hvert så skal han jo ha en vanlig enkeltseng. Den uka som Mikkel da ikke er her, så kommer jo jeg til å sove der inne. Så da får jeg mitt eget rom annenhver uke. Ellers så tar jeg det rommet da. Jo, men det er ikke nødvendig at du skal flytte ut av det soverommet for å flytte inn på det som... Det blir bare... Det er fortsatt mye vi må finne ut. Nei, men det blir bare tull. Så da, ja, da sover jeg der inne. Det er sant. Vi har fått spørsmål om det ikke er plass til to senger inn på soverommet og sånn. Jeg sover heller i stua enn at vi skal dele soverom. Ja, og det har ikke noe imot å dele soverommet med Pia. Vi gjør jo det på tur rett som det er. Jo, jo. Men det er noe annerledes hvis vi skulle gjort det hele tiden. Ja. Hittil så har det gått veldig bra. Det funker for oss. Hvor lenge denne ordningen kommer til å være, det vet vi ikke. Men vi har heller ikke, vi stresser ikke med det. Vi tar det som det kommer. Jeg og Guro trives med å bo sammen. Jeg trives med å ha Guro og Mikkel her. Nå er på en måte omstendighetene blitt sånn. Og vi har gjort det beste ut av det. Planer for sommeren. Ikke så veldig mye. I dag så har vi lagt litt planer. Vi reiser til Larvik 19-21. juni, så det er ikke lenge til i det hele tatt. Vi skal sove på buss. Kuleste overnattningsstedet ever. Mye bedre enn seilbåten hun fikk meg til å sove på forrige gang hun var inne på Airbnb. Gleder meg, og vi skal reise sammen med mamma, så det kommer til å bli kjempekoselig. Men det er vel de eneste sommerplanene vi har hittil. Ja. Hvor er dere om 10 år? Da er vi nesten 50. Det er veldig vanskelig for meg å forestille meg det akkurat nå. Livet tok en U-sving. Ikke U-sving, da går du bakover. Krapp-sving. Livet tok en krappsving, så akkurat nå så har jeg litt vanskeligheter med å forestille meg hvordan livet blir fremover. Men en ting er helt sikkert, at vi er da 49 år. Hvor ofte drikker dere iskaffe? Så ofte vi har lyst på. Som regel så tar vi den tiende iskaffen. Noen ganger så kan det bare ikke gå en hel dag uten at jeg tar meg en iskaffe fra gassverket. Det varierer veldig. Jeg kunne drikke iskaffe 5 ganger om dagen, jeg bare gjør det ikke. Nei. Favoritt kjøkkendings. Jeg vet ikke om det går å kategorisere som kjøkkendings, men jeg sier airfryeren. Ja, det var det jeg hadde tenkt å si, ja. Vi har testet den ut litt, vi har funnet ut hva vi kan bruke den til, men jeg gleder meg veldig til å liksom prøve mer og mer. Gir dere penger til en veldedig organisasjon av og til? Det gjør vi. Hvordan går det med prosjektet rydde, leilighet og bod? Vi har fått gjort mye i boden, men så har det jo blitt fylt opp igjen fordi Guro plutselig kom et flyttelass. La oss ikke snakke om leiligheten akkurat nå, for jeg sitter og ser på et kaos der borte. Og jeg skal ikke gi Guro dårlig samvittighet for kaoset, men det er hennes skyld. Det er mitt kaos. Jeg jobber da med å ikke la det stresse meg, fordi jeg har jo blitt litt ryddig av meg. Guro skal få lov til å bruke sin tid. Dette er nå også Guros hjem. Jeg setter ikke alle reglene her. Men jeg skal få rydde opp da. Er det noe dere før var skeptiske til, som dere nå liker, for eksempel mat, opplevelser og så videre. Sopp og løk. Topp 3 ting dere handler i Sverige. Kylling, kjøttdeig og babybell. For det er så mye billigere der. Yep. Hva er favorittboka, film og tv-serie for tiden? Hvis vi begynner med bok da. Favorittboka mi er Arthur and Teddy Are Coming Out av Ryan Love. Film Society of the Snow. Society of Snow. Jeg husker jeg plutselig ikke hva den heter. Ligger på Netflix. Og serie. Bridgerton. Bridgerton sesong 3, kan man jo trygt si. Ja, del 2 har ikke kommet ut enda. Jeg sa til Guro i stad at jeg tror faktisk at jeg liker Bridgerton sesong 3 mer enn jeg likte Heartstopper og Young Royals. Og vi vet jo alle hva. Det var nesten så jeg svima her, liksom. Ja. Jeg fikk så sjokk. Beste filmen er The Fall Guy. Som sagt, Bridgerton som tv-serie. Og boka er I Think He Knows av Katie Bailey. Hvis dere skulle velge en karakter fra en bok dere ville vært bestevenn med og kjæreste med, hvem ville dere valgt? Kjæreste med? Penelope.
eller Eloise. Oh, det er litt vanskelig å velge. Hvis det skulle vært en skuespiller jeg skulle vært kjæreste med, ja, så ville jeg valgt Claudia Jesse. Synes Eloise er litt sånn streng mot Penelope, men jeg skjønner jo hvorfor. Skuespiller, jeg vet du ikke spurte, men jeg er strengere med Claudia Jesse. Bestevenn med Colin Bredelsen. Han er litt ung. Skuespilleren er ikke like ung da, men på serien... Hvis vi ser borti fra, han er jo over 18 da, så det er greit. Men hvis vi ser borti fra alder, så kunne jeg da vært kjæresten til Colin da, siden du har tatt Penelope, stakkars. Ikke stakkars fordi du har tatt henne, men stakkars, vi bryter opp herre. Det var en like bra kommentar som når Maria kommenterte at eksen min hadde skikkelig dårlig smak i damer, mens jeg var sammen. Har du med å få disse kommentarer? Is it me? Am I the problem? Komplimentene bare detter ut her, men det var ikke det som jeg mente. Jeg mente jo selvfølgelig at vi bryter opp dem som par. Det gjør egentlig litt vondt. Jeg kan være bestevenn til Penelope da. Holder oss i den verden da, tydeligvis. Ja, tydeligvis. Merker dere at vi liker Bridgerton for tiden? Det er også en bok, bare sånn at jeg har sagt, for det var bok som var spørsmålet. Åja, var det en bok, ja. Ja, men det er en bok. Ja, vi har bare ikke lest den da. Men vi antar jo at vi kommer til å like dem der også. Har dere vurdert å ha meetup noen andre steder enn i Oslo? For eksempel Drammen. En lite sånn plugg sånn til å starte med. Vi skal ha et meetup i Oslo 7. juli i Sofienbergparken sammen med mamma. Mamma skal være med på meetup. Det kommer til å bli kjempegøy. Klokka 12. Det hadde ikke noe med det spørsmålet å gjøre sånn sett, men det passet seg inn her da. Hvorfor vi tar i Oslo er for at vi vet at der bor det ganske mange, så vi kan møtes. De drar vi. Sånn som i Larvik. Hvis det bor noen i Larvik, så kan vi gjerne ha et meetup der når vi skal dit. Drammen er et fint eksempel, for jeg og Guru og mamma har planer om å dra inn til Drammen, for det er en sånn isskjappe der som vi har veldig lyst til å besøke. Vi kunne selvfølgelig hatt et meetup da, og jeg og Gura åpnet til å ha meetup, men det er ikke alltid det er mulig at vi kan reise dit kun for å ha et meetup, men vi kan helt klart ha meetup andre steder også. Hva er planen videre for deg, Guru? Ser du etter leilighet, eller skal dere være samboere en lengre tid? Jeg ser ikke etter noen leilighet. Tida er stuck with us. Hvor lenge, vet ikke. Hvordan går det å ha annen uke? Det går... bra. Det er litt sånn at man må vende seg til det. Det blir veldig stille og rolig her, ja, når Mikkel reiser til Petter. Som i dag da, så har jo jeg levert i barnehagen, og så var det Petter som skulle hente. Og i hele dag så har jeg på en måte egentlig gått og ventet på å skulle hente. Men så skal jeg ikke det. Jeg bare sier, men jeg er født. Pia Maria har kjent det på meg. Og jeg vet jo at han storkoser seg når han er sammen med Petter, og de har det så bra. Det er uvant å ikke se Mikkel hele tiden. Det er det jeg må vende meg til. Har dere merket noe på Mikkel? La oss kalle det, vi har den fordelen om at han er såpass liten. Barn er tilpassningsdyktig. Tror jeg at han har 100% skjønt at dette også er hjemme? Nei, det tror jeg ikke. Men det kommer til å komme med tida, liksom. Det blir jo en vane på samme måte, ja, som andre ting blir en vane for han. Til Pia, har du noen planer om å begynne å date? Jeg er absolutt ikke imot å date. Jeg synes det er vanskelig å si at man kan legge konkrete planer om det, for man må jo treffe noen å date. Mm. Er jeg på dating-apper? Nei. Jeg har sagt det før, jeg sier det igjen. Jeg har et sånt håp om at jeg skal slippe det og møte noen på en annen måte. Akkurat nå så er det andre ting jeg konsentrerer meg mer om. Det er ikke nødvendigvis en topprioritering å date. Jeg lå og tenkte på det her om dagen, eller her om kvelden var det, for jeg hadde jo lagt meg. Fordi det nå er Pride-måned, så synes jeg det hadde vært utrolig gøy å kunne gått på en date den måneden her, men det tror jeg ikke kommer til å skje. Da skal jeg være spesielt heldig. Ja, jeg har planer om å date, men det står ikke nødvendigvis høyt på prioriteringslista, sånn at jeg skal liksom begynne å bruke apper og sånn enda. Hadde jeg fått muligheten til å gå på en date, så hadde jeg absolutt gått på en date. Jeg lurer også på dette med dating. Hvem tipper dere for date først, kjæreste først, og skal dere begge date begge kjønn? Hva foretrekker dere for tiden? Pia snakker om at det ikke er prioritert. Det er så langt ned på lista mi at jeg tror ikke det står der engang. Du har vært single, hva da, en måned, eller? Ja. Pia, gjetter jeg på alt sammen her. Jeg gjetter at jeg og Guru kommer til å bli de to tvillingene som blir sånne gamle tanter som bor sammen, som går i like grilldresser. Ja, de søskene fra Ullared. Det er de vi kommer til å bli. Vi kjøper flesk og banna som sjømenn. En av oss må begynne å banne litt mer, men det får vi bare trekke lodd om. Det er umulig å si. Jeg er bifil, så om det blir en mann eller dame jeg dater neste gang, det hvem vet. Hadde jeg syntes det hadde vært gøy å date en dame? Ja, for det har jeg ikke gjort før. Og det er jo noe jeg har lyst til. Det kommer jo litt an på hvem man møter og hvem man blir bedt ut av. Hvis jeg skulle tenkt i de baner da, om man får en connection med en mann eller dame, det spiller ikke noen rolle for meg. Vi får veldig mye spørsmål om vi skal på en ny roadtrip snart. Vi har veldig lyst til det. Vi har ikke noen planer om det, og det kommer ikke til å skje i år. Kanskje det er noe vi kan legge inn i planen neste sommer. Skal dere til Oslo når det er Pride-parade? Det skal vi ikke. Men vi skal til Moss. Altså, vi er jo i Moss, men vi skal ned og være med på Pride-feiringa her i Moss, og det er i august. Vil Pride oppleves annerledes for deg, Pia, nå som du har fortalt at du er bifil? Jeg føler en stolthet den junien her på en annen måte enn jeg gjorde i fjor. I fjor så var jeg midt
i det. Jeg hadde ikke sagt det høyt til noen, jeg hadde vel så vidt sagt det til meg selv. I den der kaka med å finne ut av mine egne følelser når Pride kom i fjor. Ja, den stolthetsfølelsen er mye mer til stede i meg nå. Sånn sett så føles det jo veldig annerledes. Hva er dine største bekymringer som mor, Guro? Jeg tror det egentlig er det samme som alle andre mødre. Jeg vil at han skal ha det bra, jeg vil at han skal være lykkelig og frisk og alt det. Jeg har jo ikke noen sånne store bekymringer jeg går rundt og bekymrer meg for annet enn det da. Ikke det at jeg går rundt og bekymrer meg for det heller, men det er jo det man ønsker som en mor da, er jo at barnet skal ha det bra. Og tenker, ok, men hva om han ikke får det bra i fremtiden? Da blir man jo bekymret. Men det er ikke noe jeg går og tenker på hele tiden. Men det dukker jo opp små bekymringer innimellom da. Når var du sist forelsket, Pia? Sånn som jeg alltid følt på det, så er forelskelse er noe veldig sterkt. Man kan ha følelser for noen uten at man nødvendigvis blir forelsket. Men det er romantiske følelser, men man blir bare ikke forelsket. Var forelsket igjen jeg traff når jeg var i behandling på DPS. Så 2022 da. Hvordan gjør dere det med Mikkel i jula og så videre? Felles jul. I jula i år så skal Mikkel være her sammen med meg og Pia og mamma. Jeg vet ikke helt hvordan det blir med pappa og Elena enda. Kanskje de kommer, kanskje ikke. Og så skal han være sammen med Petter neste jul. Felles jul tror jeg ikke det blir. Og det har ikke noe med det at vi ikke går sammen eller ikke kan være sammen eller noe sånt. Men det er bare... Jeg føler at bursdager er mer naturlig å ha felles enn julefeiring, da. Hva liker Mikkel å spise til middag? Lasagne, fiskeboller eller fiskepudding i hvit saus med poteter til. Da kan man fint ta gullerøtter eller blomkål eller brokkoli eller sånt oppi der. Det bryr seg ikke noe om. Kjøttkaker, kjøttboller i brun saus med poteter til og grønnsaker. Det er vel de tingene vi vet at han spiser. Ja. Annet kan bli sånn, nei, jeg føler ikke for det i dag, men i morgen, derimot, kunne jeg spise det. Hva var det vanskeligste med å komme ut som bifil, Pia? Heier på dere begge. Tusen takk. Takk. Jeg tror faktisk det vanskeligste var det å komme ut. Og det var ikke fordi at jeg har hatt noen negative følelser til det å være bifil. Jeg har snakket om det før, at jeg brukte litt tid på å finne ut av det, fordi jeg ble så forvirret. Jeg satt med en sånn greie, det her kan ikke være det det er, fordi at hvis jeg hadde vært bifil, så hadde jeg funnet ut av det for lenge siden. Og jeg vet ikke hvorfor det, altså det kan komme når som helst. Men jeg hadde en sånn greie, at det er jo selvfølgelig noe man må finne ut når man er ung. Jeg er alt for gammel til å finne ut det nå. Jeg har vært veldig forvirret. Jeg kan ikke styre hva alle tenker om meg, eller tenker om det at jeg er bifil. Det viktigste for meg var at familien og vennene mine, og de personene som faktisk betyr noe for meg, aksepterte det. Det var jeg ganske trygg på, at de kom til å gjøre. Men det var vanskeligere enn jeg trodde det kom til å være å si det høyt. Og jeg kan faktisk ikke si hvorfor, jeg vet ikke. For nå er jeg liksom sånn, hvordan kan jeg få det med? For nå synes jeg det er, nå er jeg sånn stolt, og jeg vil gjerne snakke om det. Hvordan begynte dere med YouTube? Det her var jo i 2015, er det det vi har funnet ut? Ja. Nei, slutten av 2014, for det er 10 år siden i år. I 2012 så oppdaget jeg og Guro at YouTube var mer enn kattevideoer og folk som ramlet. De la oss kalle det privatpersoner som lagde videoer og la ut om det var musikk eller vlogger eller beauty stash eller hva det nå måtte være. Men YouTube var så mye større enn det jeg og Guro noen gang trodde. Vi så jo mer på YouTube enn vi så på TV. Da begynte vi å blogge, og så ble det liksom sånn, åh, det hadde vært så lettere å bare filme video om det. Første videoen vi noen gang la ut var en sister tag. Vi redigerte den, så klippte vi bort alt, så fort vi smilte eller lo, så bare, nei, bort med det, for det var liksom blooper. Vi la den ut i september 2014, så i september i år, så skal vi svare på de spørsmålene på nytt, og så skal vi ha det litt mer gøy. Vi skal også i september, håper vi, å få til en 10 timers livesending på YouTube, fordi at vi har vært på YouTube i 10 år. Har dere lyst til å melde dere på Bake Matprogram? Nei. Meldte meg jo på bakemesterskapet, hva som fikk meg til å gjøre det, det vet ikke jeg. Kom ikke lenger til at jeg fikk en mail om at det ble ikke deg denne runden, og jeg bare tusen takk for det. Great British Bake Off, de har jo sånn charity-episoder, igjen da, jeg er ikke kjendis sånn sett, men hvor det er mer sånn kun fordi at de som vinner skal gi bort penger og sånn. Det gjør ikke noe om du er dårlig. Nei, du kan godt være dårlig, men så er du best av de dårlige på en måte. Kunne vel heller sett for meg at jeg kunne vært med på noe sånt nå, en faktisk bakekonkurranse eller en seriøs bakekonkurranse, ja, for der har jeg ikke kunnskapen. Jeg snakket med mamma om det her om dagen, for jeg har konkurranseinstinkt. Jeg kan fort bli veldig ivrig hvis jeg er med på en konkurranse og sånn. Det jeg ikke har er vinnerinstinkt. Jeg blir veldig gira, men det spiller ikke noen rolle om jeg kommer på første eller siste plass, ikke sant? Nyter du helt klart bare det å være med i konkurransen? Ja. Jeg og Guro sier det hele tiden. Trenere hadde blitt gærne hvis jeg og Guro skulle vært med profesjonell sport, for de hadde blitt sånn, kan dere ta dette litt seriøst? Og jeg og Guro var sånn, fjerdeplass! Yes! Fordi jeg skjønner at det er jobben dømmes, og jeg skjønner at det er alvor og sånne ting, men det som irriterer meg grønn,
er å sitte og se på, ta skidrett for eksempel da, og så sitter disse kommentatorene, og så kritiserer dem fordi at den norsken kommer på fjerdeplass, og så blir det sånn, det er fortsatt fjerdeplass av hva da, 50 stykker som er med. Det er ganske bra, jeg skjønner at halvplassen glapp. Men jeg blir sånn fjerdeplass, det er jo dritbra. Altså, jeg hadde blitt kjempeglad da jeg kom på fjerdeplass. Jeg tror ikke jeg og Guru er laget for... Vi er ikke laget for konkurranser. Vi har gått veldig bort fra det. Nei, jeg tror ikke jeg skal melde meg på noen bake- eller matprogram. Hvis ikke det er for moroskyld. Jeg husker ikke noen spørsmål for deg. Nei, ikke sant? Hvor lenge var det meetupet deres? Rundt en time og halvannen. Har dere tips på en bra restaurant i London som ikke er for dyr? Hva het den italienske som vi var på 14 ganger mens vi var der nå sist? Bella Italia? Jeg tror det var det han het, ja, men det var ikke 14 ganger da. Neida, men vi var der mange ganger. Vi var der to ganger! Hvordan det har gått å bli samboer, hvordan vi deler på utgifter og ulike oppgaver og husarbeid. Når det gjelder utgifter så deler vi jo det 50-50. Hvordan det går veldig fint. Og ulike oppgaver og husarbeid. Tia har nå plutselig fått roommate. Man må lage seg nye rutiner og måter å ordne ting og gjøre ting på og sånn. Vi deler jo på det å lage middag, vi deler på ting. Når det gjelder husarbeid så har jeg gjort mest hittil. Litt fordi at Guro fokuserer på Mikkel når vi har han her. Også fordi at Guro har den helsa hun har, så skal hun få lov til å slappe av. Og jeg har mine ting som jeg må gjøre før jeg legger meg, for ellers så får jeg ikke sove. Og de rutinene skal ikke jeg tvinge på Guro. Det er min greie. Guro skal selvfølgelig hjelpe til med å støvsuge og gjøre husarbeid. Vi må finne ut av disse rutinene. Pia er jo liksom vant til at det er hun som fikser disse tingene, ikke sant? Fordi at hun har bodd alene. Så innimellom så er det sånn, hun venter ikke til jeg er klar til å kunne hjelpe til før hun begynner med ting. Så da, innen jeg er klar til å hjelpe til, så har hun på en måte gjort ting ferdig. Og så ble det sånn, ok. For eksempel den uka som har vært nå, så har jeg følt at jeg ikke har gjort noen ting omtrent, unntatt å ta inn mer rot. Den uka her har du bare rota. Ja. Og så har jeg rydda. Fordi jeg og Guro er så nære som vi er, så har vi heller ikke noe vanskeligheter med å snakke med hverandre. Jeg snakket med mamma om det her litt sånn kjapt. Jeg tror den største frustrasjonen min med å bo sammen med Guro kommer til å være at Guro ikke sier ifra når hun trenger hjelp, eller hun trenger å slappe av, eller at hun har vondt. Ja, jeg ser det veldig ofte på Guro, men det kan ikke bare være opp til meg å si at Guro, nå har du vondt, nå må du slappe av, la meg gjøre det her. Noe av det ansvaret må falle på Guro. Det her er ting jeg og Guro snakket om før, at det vi kan, ikke krangle om, men det vi som vi kan ende opp i heftige diskusjoner om, er helseting. Guro blir frustrert på meg fordi at jeg ikke sier ifra, jeg blir frustrert på Guro. Sånn har det vært de siste årene når helseting har vært relevant. Men nå som vi bor sammen, så er det litt viktigere at vi blir flinkere til å si ifra. Jeg tror også det at jeg er jo nå veldig vant til å bo alene, og jeg tok meg selv i at den kvelden, jeg husker ikke hvilken kveld, men det var en kveld som jeg hadde så sykt vondt i bena, og jeg er veldig vant til å være alene når jeg har de smertene. Og det var veldig vanskelig for meg å ha så vondt når du var her. Og det er jo ikke akkurat som jeg kan være sånn, ja, men da venter jeg med å ha så vondt til Guro og kjøre Mikkel i barnehagen, ikke sant? Det går ikke. De smertene kommer når de kommer. Men jeg tok meg selv i å slite med at, oi, nå er jeg ikke alene når jeg har det. Fordi at jeg kan ha hatt kvelder som jeg har sittet bare og gråtet fordi at jeg har vondt. Og så har jeg vært alene, så hvem ser meg? Men det er lov til å gråte når jeg er her også. Ja. Og så er det lov til å si, fordi sånn som jeg merket jo veldig godt at du hadde vondt, så jeg spurte deg liksom om det gikk bra og sånne ting. Men det er også lov til å si til meg at, gi meg 20 minutter, og så kan vi heller snakke om det etterpå litt sånn. Jo. Så men poenget mitt her er jo det at jeg har ting jeg kommer til å bli frustrert over Guro for, fordi Guro ikke gjør. Men så har jeg også mine greier som Guro kan bli frustrert over, ikke sant? Men vi har bare bodd sammen nå en måned. Det kommer seg. Jeg har jo kjent på det denne uka her at jeg har hatt mer vondt, liksom. Men det er kjempevanskelig for meg, spesielt nå siden vi har hatt Mikkel, da. Så føler jeg på en måte at jeg putter ditt, eller mitt ansvar over på deg. Og jeg skjønner at ikke det er sånn, fordi at man må kunne spørre om hjelp og sånne ting, men jeg har ikke vært noe flink til det når jeg har vært sammen med Petter. Altså jeg har på en måte vært sånn at, ok Guro, nå har du kjempevondt, men Mikkel er her, Petter er her, kom igjen liksom, bit henne sammen, og så, for jeg har ikke sånn, det at jeg ikke har samvittighet til å si at, vet du hva, nå sliter jeg liksom, kan jeg få lov til å gå og slappe av litt? Vi må begge to bli trygge nok til at vi kan si det. Jeg må bli flinkere. Du sier det, det skal ikke bare være du som sier at, Guro, nå kan du gå og legge deg litt for den og se på deg. Nei, for ting er at jeg ser det på deg, jeg ser det veldig godt på deg. Du er virkelig ikke så flink til å skjule det som du tror. Ja, jeg skjønner veldig godt hva du mener. Det siste spørsmålet føler jeg at vi har kanskje svart litt på, men jeg har lyst til å ta med, for jeg synes det er så koselig hver gang vi
vi får det, hvordan vi har det for tiden. Jeg har det greit. Det er fortsatt veldig rart, og det er fortsatt en ny hverdag som man må vende seg til og sånn, men det går bra. Det går bra med meg også. Det har jo på en måte blitt en litt ny hverdag for meg også, bare på en helt annen måte enn Guro. Pluss at det er liksom andre ting som kanskje stresser meg litt, som ikke har noe med det her å gjøre. Jeg er jo en mester på å stresse meg selv. Akkurat nå så har jeg det bra. Jeg tror, helt ærlig, det at jeg ble ferdig med å kom ut og fortalte det på internett, og det tok bort en del stress som jeg gikk og følte på, som jeg ikke helt visste at hadde med det å gjøre. Jeg følte hele tiden at, og jeg hadde lyst til å si det, men det kan jeg ikke si, for jeg har jo ikke fortalt på internett at jeg er bifil. Selv om jeg har aldri hatt noe problem å snakke om damer som er pene og sånne ting før, men plutselig så var jeg så obs på at, ja, men nå betyr det noe annet. Det var en tyngde på skuldrene mine som jeg ikke helt klarte å pinpointe at, åja, det er det som gjør det, så det kommer til å forsvinne, men som jeg merket da ettertid. På det spørsmålet så avslutter vi, så da sier vi tusen takk for spørsmålet, tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!